Ja, nå er vi på Heming da. Skikkelig anlegg. Ja. Ser bra ut. Skal vi se om vi finner trampolinehallen nå. Ja. Var det gøy, eller? Ja. Da kan vi dra hjem igjen da. Ja, skal vi filme, skal filme litt og... Ja, supert. Vi, det er jo bra folk som var lykka, og så var alle inne i hallen der. Og... Ja. Så med en t-skjorte. Ja. Hvilken vil du ha en t-skjorte som er... altså, jeg foreslår... Jeg tror medium er baggy nok, eller small. Small hvis du vil ha at den skal sitte litt sånn... Jeg liker når den sitter... Ganske bra? Ja. Vet du hva er spennende, eller? Ja. Ja. Det var mange som klarte målene sine forrige gang. Ja. Hva er målet ditt i dag da? Har du noen mål? Trippel. Oi! Hørte det bra, eller? Ja. Snart i gang. Ikke min skrift der, men skal ikke klage da. Felix. Egedius. Skal jeg inn? Ja. Inn der, og så er... Trying to get a taste, hey. I'm a deep bitch, I don't really know when to switch hands. Get the bag, hit the gas, we be gone fast. Pull up in a new white ghost, where you hating on me? I got every type of flavor that you need. If you want it thick, oh, just call me. Yeah. Hey, moody, put it left, right, just moody, put it left, right. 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 Clap till it fall. It's an earthquake. Og det må man kanskje regne med når det er ekstremsport, eller en form for ekstremsport. Men takk igjen, og jeg håper at vi ses neste år, for planen er jo å fortsette med dette her. Og så håper jeg dere får en super sommer videre. Dere har vel begynt på skolen. Og så må dere bare gøtte på, og fortsette å hoppe trampoline og kose dere. Og så... ses vi vel igjen en annen gang. Så vi skal ta en felles applaus for oss alle sammen. Ha det bra jobb. Yeah. Ay, she move on me left right, left right. That ass so fine, could I bought it from Best Buy. Screaming yo bitch like a mechanic, my flow rapid like a semi-automatic. Hey, hey, I'ma take the controller cause I like how you play, play, yeah. Hey, bitch playing fun cause you know she